inn i Kongsvingen. Med Tore Nærmestad. Her er det disse på hjul. Og er det Mikael Thomsen på en tredjeplass da. Det Tore Nærmestad i de. Her er det Ginsen. Nummer 30 Mikael Thomsen. Og så kommer det Klemmerutteren. Og det Klemmerutteren nummer 66. Marke Shetland. Marke Shetland med Tore Nærmestad. Her er det Ginsen. Og Mikael Thomsen. Og så kommer Klemmerutteren på innoverne. Klemmerutteren som Marke Shetland. Det är inget fäktigt om att sätta på en plats. Ta med Mikael Thomsen.